Det tror jag er veldig vanskelig å si, ja. Sånn, men jeg tror jeg vil ha tatt det bort. For at jeg ikke har noe skole, og sant. Ja, det er lurt å satse utdanning. Men det er også vanskelig å ta bort. Fordi at man kommer til å tenke på om det hadde blitt nok, hvordan ungen hadde vært. Og... Men altså, siden man er så ung, så synes jeg abort burde være en utvei. Men det burde være siste utvei, i hvert fall. Man burde prøve angrepiller først, kanskje. Etter at man har vært på fest, og så tror man at det har skjedd noe. Da burde man, ja, ta angrepiller.